Ingen får fan, jag ska av här! Det beste er kullet ditt også. De beste jobber kun med de beste, vet du. Og derfor vil jeg oppover hit. Vi helt avhengige av du som kjenner jentene. Samarbeider med oss. Og jentene, de helt avhengige av å vite det at det de forteller meg det forblir mellom oss. Er det nytt om å gjette? Da kommer dere på post med en jævla gang!